Så vi skal laste ned MySQL Installer for Windows, velge ut hvilke deler vi vil installere, for du har en del forskjellige valg der. Det vi må ha er MySQL Server, eller Community Server kan den potensielt også hete, og MySQL Workbench. Server er selve databasen, Workbench er grensesnittet vi jobber inn mot for å gjøre ting med databasen. Jeg har linker til de som har Mac, ligger ute på Canvas. Vi kan ta en titt på det etterpå. Skal vi se om jeg får kopiert denne linken, så kan jeg slenge den inn i chatten. Det er for Windows, og jeg lar den ligge der først, så kan jeg lime inn for Mac og sånn etterpå. Vi skal i hvert fall ha server og workbench. Det kan legge en shell også, som gjør at vi får en kommandolinje inn til serveren, altså databasen, og kan manipulere den via kommandolinja uten workbench. Men vi må ha workbench for andre ting når vi skal modellere og sånne ting. Så selve installeren er 32-bit, men det den installerer, for dette er bare en pakke installerer, kan installere både 32 og 64-bit. Trykker download her. Vi gjør det på den andre. Det spiller ingen rolle hvilke disse to dere tar. Den nederste så får du med alt du trenger i selve nedlastingen, så den trenger ikke å laste ned ting etterpå. Den Debian-installeren er liten å laste ned, men da vil den laste ned alt det den trenger i etterkant. Dere krever for øvrig ikke Oracle account, selv om man sier her. Dere kan trykke no thanks, just start my download. Så hvis ikke, så kunne vi ikke brukt det. Vi skal ikke trenge en Oracle-konto for å bruke det. Så vi kan nå zoome inn litt her, så ser vi litt for mye. Så det er den dere skal velge. Og her, ja, her var det informasjon. Jeg har lastet den ned på forhånd, så vi starter den, og så skal jeg prøve å ikke gå alt for fort. Samtidig som hovedpoenget her er relativt greit å komme inn. Den har en del default oppsett for hva den ønsker å installere. Det er på en måte en del forskjellige programmer og drivere og sånne ting. Jeg beklager hvis det blir smått her. Kanskje jeg kan få gjort det større, 200. Da blir jeg vakkert, men det er i hvert fall lettere å se. Må ikke ha en Oracle-kant. Trykk på no, take me, just take me to the download, som er under der du kan logge. Så starter vi installasjon. Her har vi noe som heter developer default, server only, client only, full custom. Hvis dere skal velge en av de presatte, så må dere velge enten developer default, da får dere alt dere trenger, men dere får også mer enn dere trenger. Det står her alle tingene som blir installert av. Så det man må ha er MySQL server, som er selve databaseserveren, og MySQL workbench, som er en GUI-applikasjon for å jobbe mot databaseserveren. Men vi får også MySQL shell, som er en shell-klient for å jobbe mot databaseserveren, så ikke man alltid må bruke workbench hvis man ikke ønsker det, og det kan være fint å jobbe litt i shell også for å lære seg litt MySQL-kommandoer. Kunne skrive SQL-setninger direkte der. Router trengs strengt tatt ikke for det oppsettet vi skal gjøre her, men det er for å sette opp routing til andre databaser, andre clustere på flere maskiner og litt sånne ting, så det er helt klart ikke nødvendig. Hvis man ønsker å jobbe mot databasen med MySQL Studio, så finnes det som en del av installasjonen. Connectors er egne drivere til forskjellige språk for å koble til MySQL-databasen, så det er MySQL-drivere for .NET, Java, C++, Python, etc., som man typisk trenger hvis man skal programmere og jobbe mot databasen. Vi trenger ikke det enda, og hvis vi ender opp der, så kan vi uansett gjøre det spesifikt. Så
Du får mer enn du trenger i developer default. Full vil du også få mer enn du trenger. Jeg vet ikke helt hva mer du får her enn developer default. Du får med samples og examples. Men for å kun ta det vi må ha, i hvert fall per nå, så må vi kanskje kjøre installeren igjen på et senere tidspunkt. Det er MySQL server, og vi tar den nyeste. Og her ser vi at vi får 64 bit da, for de som snakket om det. Så tar vi en nyeste versjon i 64 bit. Her kan jo, og da ser vi hva vi installerer her. Så vi må ha den under servers, og vi må ha applications. Og vi tar den nyeste MySQL workbenchen også. Så det er disse to vi trenger. Server, workbench. Og så synes jeg det er gøy å jobbe i shell, så jeg kan jo også ta med shell. Men den er strengt tatt ikke nødvendig. Fikk ikke disse valgene for Mac-oppsettet? Nei, da tror jeg du bare får server i den installasjonen. Du må installere server og workbench for seg. I Windows så får du denne pakkeinstallasjonen. Så på Mac så må du installere disse enkeltvis som en egen installasjon. Og det er greit det, men du må ha begge to, både server og workbench. Så kjører vi de, vi kan ta show details, og så gjør den masse forskjellige kjøringer. Og installerer de forskjellige versjonene. Server og workbench. Og også shell. Shell trenger dere ikke, med mindre dere har lyst til å jobbe med MySQL i kommandolinja. Så tar dette litt tid, og litt lengre tid, siden jeg sitter i en VM. Men sånn er det. Og det tar enda lengre tid med shell, så jeg skulle jo droppe av den. Men jeg tror ikke jeg skal cancel den. Jeg kan jo snakke litt om community-biten for Mac og Linux, så lenge den står og kjører. Så dere som har Mac og Linux trenger community-server. Så da velger dere operativsystemet deres. Her har dere en god del forskjellige versjoner. Dere skal ikke ha ARM-versjon. Hvis dere ikke har en ARM-arkitektur, jeg tror ikke det er noen som skal trenge det. Er ARM den nye? Teller den som nye? Så velg i så fall den dere har for deres plattform. Har dere en Intel CPU, så x86, M1-chippen velger ARM. Så velg ut ifra hvilken Mac dere har. Så kan du laste ned TMG-archiven og kjøre installasjonen av den. Det er ikke noe spesielt der. Det som er spesielt kommer vi uansett til her nå snart. Så kan jeg skal cancele den her, for det tok lovlig lang tid. Ja, så Community Server er det samme som jeg installerer her. MySQL Server, det er det samme. Og så er det en egen installasjon for Workbench også. Så disse finnes for øvrig linket opp på Canvas. Under verktøy og nettressurser. Så hvis dere går på Home på Canvas-siden, bladrer dere ned til verktøy og nettressurser, så finnes linker til alle disse her. Så det er MySQL-databasen i Community-serveren, for Mac og Linux link der, og så er det en egen til Workbench. Så hvis jeg kunne gjort akkurat det samme på Windows uten en installeren, og installert først bare MySQL Community Server, og så Workbench. Men jeg trenger begge deler. Vi ser hvordan det går her. 53%, det tok lovlig lang tid. Spesielt når det var noe jeg ikke egentlig trengte å installere. Men det gjør at dere får litt tid, så det er ikke helt krise heller.
til å laste ned og kjøre det dere skal. For de som får problemer med installasjon eller oppsett eller noe sånt, så vil jeg være behjelpelig til for dere på mandag i den nydelige teamoppsettet 8-10. Så en god dag, god måte å komme i gang på uka med. Litt databaseforelesning eller øvingstid. Sånn, da var den klar. Og da får vi opp at hei, nå har du MySQL-server, og vi er klare til å konfigurere den. Vi skal ikke gjøre noe spesielt her, og det er som et utgangspunkt greit at dere ikke begynner å endre ting. Og hvis dere gjør det, så merk dere de endringene dere gjør, fordi det er relevant at dere vet portnummeret, for eksempel. Vi setter opp det her som en utviklingsmaskin, så han skal ikke dedikere masse minne til å kjøre MySQL-serveren. Den skal liksom kjøres etter behov. Det er ikke en dedikert databaseserver eller en server i seg selv. Vi skal ha en utviklingsmaskin. Dere som har alt opp å kjøre har ikke så mye å gjøre på mandag, annet enn hvis dere har lyst til å få hjelp med obliggen, for eksempel. Det er også åpent for det. Det er laget ut en liten oblig som dere kan leke dere litt med. Den er ikke alt for stor, det er mer sånn kicke dere i gang. Men den er i hvert fall der. Så det blir som en øvingstime, mer eller mindre. Vi lar porter og slik stå som det er, rører ikke det. Vi bruker strong password encryption, vi trenger ikke noe bakoverkompatibilitet. Vi trenger et root password. Viktig at dere merker dere dette. Og vi trenger å holde med medium, vi trenger ikke så sterkt passord. Pass på å huske dette passordet. Og det er også vanlig standard å lage en MySQL-bruker, og vi typisk egentlig lager brukere for forskjellige databaser du gjør spørring mot, og forskjellige roller og sånne ting. Men ha root-brukeren, og legge til en egen bruker i tillegg. Sett den opp som DB-admin, det er helt ok. Trenger ikke å gjøre noe med host, den skal ha tilgang til alle hosts. Og så lager vi et passord. Har samme port som deg, men har varsel om at the specified port is already in use. Da er det nok fare for at du har en eller annen MySQL-installasjon fra før, for eksempel gjennom VAMP eller noe tilsvarende. Det tror ikke du skal få voldsomme problemer ved å kjøre det parallelt, men da bør du nok legge det til et nytt portnummer i så fall. Og huske det portnummeret. Så lenge du vet portnummeret selv, så får du tilgang til databasen. Sånn, da har jeg laget en egen DB-admin min med en brukernavn og et passord, og jeg har satt et passord for root-brukeren. Det den i tillegg gjør er at dette er en databaseservice som skal kjøre, og må kjøre hele tiden. Det er greit å sette den til startup med systemet, men mindre du har veldig begrensede ressurser, så må du drive og starte den manuelt. Å gå inn i System Services og så starte den derfra. Det er mulig å gjøre, og vi velger navnet på den her. Du kan kalle noe annet hvis du vil, men vi setter opp at den skal starte sammen med systemet, og følge standardoppsettet her. Og nå har vi konfigurert ut det vi trenger, så vi kan kjøre den konfigureringen. Sånn. Og da får vi velge starte MySQL Workbench, og det kan vi gjøre. Slik ser MySQL Workbench ut. Dette er grensesnittet. For å koble til
servere, MySQL-servere, og da der lage egne databaser og tabeller. Den har laget en connection til den lokale servicen vi kjører på vår maskin nå, som er startet opp og konfigurert. Hvis du har MySQL-servere andre steder på andre maskiner, så kan du lage connections til de. Skolen har hatt servere som dere har kunnet sette opp og konfigurere, men jeg er usikker på hvordan det er nå. Så vi tar utgangspunkt i at vi bruker den lokale. Da får vi opp at vi skal bruke root-brukeren, koble til ved hjelp av den, så derfor trenger vi det passordet. Og så er vi koblet opp til databasen. Og det slik ser slik ut.